Du, har du, är du youtuber? Ja. Hej YouTube! Vi ska köpa hela Norge om vi vill! Hej, håll chef! Håll chef, det jävla hora! Hej, du är 3 år gammal, du kan inte snacka sån. Han är fin. Nej. Jo. Ja, ja. Dere likte jo forrige. Og da må jeg gjøre det igjen. I dag skal jeg på megle igjen, og jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg skal prøve å få nye venner. Altså, jeg hater jo det her. Hallo. Før vi går til Sverige, la oss sjekke hva som skjer i Filippinene. Hei, hei! Hei, hei! Vent. Fuck! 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 De var norske. De var norske. Hello, I am from Norway. Where are you from? Philippines. How is it nice in Philippines? Oh, nice to meet you, bro. Bruh. Nice to meet you too. Hvordan har du det i dag? Bruh. Yes. Har du det bra i dag? Okay. Det er bra. Hello. Hello. Yep. Hvorfor er barn på OMT? Det er deg, gidder jeg ikke. Vi går litt nærmere Sverige. Vi går til Danmark. Liker du også sånt. Halla. Oi, du var kul. Hva gjør den kærn her? Hva gjør den kæden her? Fin kæd. Takk. Hva her er den? Den heter Gandalf. Gandalf? Ja. Hei, Gandalf. Hvor er du? Hyggelig. Ja, hva her? Alle møter er jo faen meg fra Norge, jo. Tjena. Hello! Hva driver dere med? How are you? Just yeah. Your eyes! Hva? Like that. Hva? Your eyes! Er dere svenske? Er dere svenske? Sweden! No, we are Iranian! Du er fra Sweden! Hei! Hi. Take channel. Sorry, I don't speak Norwegian. Snakker du svenska? Where are you from, Ben? Finland. Finland, sena Jokki. Oh, perfect. Thank you. How is Finland? It's okay. I haven't been there for 2 years, though. I live in Sweden. Oh. That's not good. Yeah, Swedish people are gay. And the Nordball Center. Men for... How you doing, partner? What's up? I'm doing fine, how about you? Fine. How's America? Where are you from? I'm from Norway. Norway, ja. Where are you from, Ben? Been a long-ass day at work around here. How about you? I'm working right now, bro. You're working? Working on the ranch? Yeah, I'm working outside. It's fucking hot as fuck, bro. It's hot as fuck outside. I can feel that. You know that, but you know. Yeah. What you play? Hur går det? Det går jättebra. Åh, bra! Du är ganska creepy. Hejsan, Sola Hoppsan! Är du norske? Kan vi ikke bare si det, da? Er det norske? Hvordan er den oljefondet deres? Den er ikke noe med.
Hvordan er oljefondet deres? Har dere penger i oljefondet? Nei, men jeg forstår ikke. Forstår ni ikke? Nei. Men hva? Forstår du meg nå? Nei. Ja, jo, nu. Nå forstår du meg. Ja. Hva hender? Inte mycket, bror. Har dere sett noen snille tjejer her på Omeglen? Nei. Nei. Det er bare... Bare gamle menn som runker. Hvor? Hello! Oh my gosh. You scared me. Hello. I'm sorry. It's okay, love. It's okay. So where, yes, love. Where are you from? I'm from Algeria. Oh! Can you teach me a word in Algerian? Well, I would if I knew how to speak. Let me tell you a story. My dad is from Algeria, right? But I was born there. He took me to the UK and then he never taught me Arabic because of the fact he was ashamed because he immigrated to the UK like during a time where there was a lot of like Arab prejudice, you know? So I never learned Arabic. I'm from Norway. I love Holland. Oh, ja, du snakker om Erling Braut Haaland. Ja, han fra Norge. Stemmer det. I am stressed out now. Hæ? Nei. Hei, Sve. Hey there, Delilah. Before they were interesting people, but I feel like after we met... Hey, guys. Can I sing you a song? If you really must. Okay. Hey there, Delilah, what you do in New York City? 1,000 miles away. Wow. Sorry, I'm so wonderful. Oh, it's what you do to me. Are you famous? Yes, very famous Norwegian guy. What's your TikTok? Okay, type it down. Type. You have 104k followers. That's subscribers. Right. This one. That's right. That's the one. Like, favorite, and subscribe. Nå jeg klar for å få venner. Og jeg har hørt at folk i Portugal, de elsker norske folk. Se på meg da, Roer. Hva skjer, Olli Varmskog? What's up? Hey, what's up? Dia momentan en Noruega. Hola, ¿qué tal? Es en Noruega Prim. Noruega Prim. Prim er godt. Det er jævlig godt, i hvert fall Quick Lunch. Liker du Quick Lunch eller KitKat? How you doing, my man? Mo put, først på jeg procura du bacalhau. Bacalhau. Sí, my friend. Oh, bacalhau. Oh, no. English or Spanish? Si. Er det bare med, eller ser jeg ut som broren til Dr. Disrespect? Ja, da ser det i hvert fall ikke bra ut at jeg er på Omegle nå. Vi går til Sverige. Det er vårt eneste håp. Prøv å sjekke. Hva hender, Sverige? Very much. Hva hender, very much? Åh. Små grodorna lystiga. Er det nøkler? Hva? Er det nøyler? Hva? Er det nøyler? Nykler? Ja. Nøyler. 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 Yeah, it is. Nei, norsk. Norge. Norge, Norge, Norge. Talefjant. Gule bøy. Hæ? Altså, kan du ikke norsk, eller? Jeg kan norsk. Kan dere oljefondet.no? Jeg er jo drøy. Hva? Oljefondet.no? Kan dere google det? Nikker de på ikke. Hæ? Stanna. Ja! Vi kan kjøpe hele Sverige om vi vil. Nei! Vi kan kjøpe hele Norge om vi vil. Hei! Hold kjeft! Hold kjeft, det jævla hora! Hei, du er 3 år gammel, du kan ikke snakke sånn. Er du fra Norge? Hvorfor sier dere Norge? Hva sa du? Hvorfor sier dere Norge?
Jag vet inte, vad säger man då? Norge. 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 Och får se där är Sverige och Italia. I Norge säger man IKEA. I Sverige säger man IKEA. Nej, i Norge säger man IKEA. I Sverige säger man... Och i Sverige säger man IKEA. IKEA. Ni säger ju inte IKEA. Hej, vad leder han? Va? Nej, sök på oljefondet.no. Va? Vi kan köpa hela Sverige om vi vill. Kom igen. Nej, det är bra. Ja, men pojkar. Vänta, du, är du YouTuber? Ja. Så vi är med på YouTube-video nu. Vill ni vara med på YouTube-video? Ja. Okej, så här är kanalen min. Jag ser någon Johnny Boy. Vänta, får jag ta bara en bild och så jag kan snacka upp så här. Okej. Okay. Ska jag prenumerera dig? Det är bra. Är jag med på YouTube nu? Ja, se hej till YouTube. Hej YouTube! Hej YouTube! Subscribe! Jag subscriber Johnny Boy. Riktigt. Tack så mycket. Det är mina första svenska vänner och de var säkert 8 år gamla. Hatar han? Hej. Ja, svenska pojkar. Hur går det? Bra. Jag väntar på mina tjejer. Hä? Tjejer? Vi står i sängen med varann. Spiser gaffel? Gaffel och tjej? Va? Gaffel och tjej? Tjej och gaffel? Nej. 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 Brudar. Hvordan går det med dere da? Går det bra med dere? Tuttar. Vet du hva? Jeg skal se om de er glad i fisketryne. Å, hva hender? Kan jeg slurpe på din kølle? Å, hva skjer? Jævlar. Han har jeg på Fortnite. Norge. Stikk. Norge eller Sverige? Jeg har det. Hæ? Du, Fortnite? Ja, du har... Ok. Vet du vad den heter? Fishstick. Fisketryne. Ja. Ja. Och det är väldigt bra. Mm. Ja, ja men. Jag var unreal på Fortnite förra säsongen. Du var du en real? Ja. Nice. Nå føler jeg meg ekstra creepy, men vi må fortsette med fisketryne, og hvis du vil ha en video hvor fisketryne går og violater folk på megle, si fra. Ja, det er fiskemannen. Hei, min svenske broder. Hei. Er du en roadman? Nei, du er bare ful. Ja, det hjelper dine øyne. Hva er det med fisken? Ja, det er fisken. Fisketryne. Det er ganske ful. Han er fin. Nei. Jo. Oh, hello. Hva? Jeg bare... Det er han på Fortnite! It's the gap, Fortnite! Vent da, ta opp han igjen. Ta opp han fra Fortnite. Wow! Wow! Hey! Vær ærlig, folkens, er det creepy. Ok, jeg må se mer ut som en svensk fuckboy, tror jeg. Jeg burde jo lage karakterer som går på megle. Trykk lik hvis du vil jeg skal lage en idiotisk karakter som går på med OMTV. Men nå er jeg jo skamsexy her. Hei. Hej. Vad händer? Håller du på med att göra någonting? Ja, jag håller på med han här. Oj så. Kan ikke en man ha ett förhåll med en fisk? Okej, nu ska vara sån där face reveal. Börjar där och så. Jävlar, vilket hår. Tack så mycket, min svenske bror. Jävlar, vilken röst! Hvordan går det med dig?
Vent, var det gurkis? Er stemmen min deilig nå? Hva hender, baby? Well, a raven is a wicked bird. His wings spread. Jeg skal synge country til amerikanske folk nå. Hey, can I sing you a song? Is it the Holland song? No, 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 no. Sing that one, bro. You're from Norway, bro. Well, a raven is a wicked bird. His wings is black as ink. Hei! Det er han! Skippa han meg, så kom han til. Faen, det der var kleint. Faen, altså. Nå vet folk at jeg er på Omegle. Det er akkurat det. Det var det jeg ikke ville. Jeg ville ikke at folk skulle vite det. Men hvorfor står Norge der? Jeg vil helst fjerne Norge fra innstillingene mine. Country. Nei, se der. Norway. Vi går til Finland. Vi må hilse på våre andre skandinaviske brødre også. What? That is my look. That's how I look like. What? This. Yeah, this scared me. Hello. Ja, det er faen meg stirrekonkurranse. Ok, nå på de første Ometv-videoene her så har jeg ikke noe plan. Men hvis dere vet om noe som hadde vært gøy å gjøre på Ometv, så kommenter det i kommentarfeltet. Så får vi med plan på det. Jeg tror det hadde vært veldig gøy med det karaktergreiene, hvor jeg lager en karakter, for eksempel Plong, og han er sånn her. Hallo, kan vi være venner nå? Vær så snill, kan vi bli venner nå? Og så må jeg bare få noen briller, så jeg får dritsvære øyne. Hey, how you doing? Oh. Hi. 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 What's up? What's up? You look like funny. Who? I look like who? No, funny. I look funny. Yeah. I am funny. Can I tell you a joke? No, okay. Tell. Okay. What? What is that a joke? Who farted? Who farted? It's sound of the door. Fan, Finland var dritbra. Hello. Oh, you're so cute. Thank you. Thank you. Can you speak me? Tell me a story. I am from Finland. Yeah, oh, me too. Ooh, Sigma. Hei, ei Pena, tää on se äijä. Tää on tehnyt TikTokia. Mä oon TikToker. What is that language? What the pitti patti putta? Finland. Heitti veitti. Perkele. It's Finland. Perkele. Saunaa, kaljaa, kylmää, kaljaa. Ah, sen ajutti. Kulma, uno, dos, tres. Kylmää kaljaa ja makkaraa. Det er det merkeligste språket jeg har vært med på, men det var panna til en 14-åring, og der skal ikke jeg være. Ok, men målet mitt denne videoen var å få meg en venn, så jeg må få meg en venn. Marietta, du heter deg. Please, can you be my friends? Yeah, of course. Thank you. Where are you from? Kautokeino. Kenttukeino. Kautokeino. Keittokeino. Kenttukeino. Seenajoki. Norjasta. Norway. Norjasta. Thank you. Ok, jeg fikk meg en venn. Det var mitt mål. Nå må dere kose dere. Trykk på den like-knappen. Få den like-knappen til å brenne hvis du vil ha mer av det her. Jeg godtar ingenting under 1000 likes. 5000 likes, så stikker vi til Norge på Ometv. Da kan du bli kjendis. Ha det bra.